Hallo, hallo. Ja, finner du noe som frister? Ja, jeg tror jeg går for en matador-dolka biff fra Spania. Ja, så bra. Og du? Ja, det er vel ikke noe norsk. Nei, dessverre det er ikke tilgjengelig, men jeg vil anbefale dagens middag, som er da frityrsak kong fra Kina. Veldig god. Nei, jeg tar den dolka biffen av. Ja, det er greit, ja. Og minstemann? Har dere milk uten klumpa? Jeg skal se hva vi får til. Skal jeg gjøre. Takk skal dere ha. Dessverre så har vi kun milk med klump. Det er sutt! Hvordan er status på maten? Du, El Toro lander nettopp på Schiphol lufthavn. Så maten er ca. 1 time og et kvarter. Ok,